Men vad är det vi har handlat om, säger du? Märks med allt. Brors. Зачем, бля, чё? А вот тут друган мой бывал точно.
Niptas rated your channel with 4 viewers. Oh. Hei, hei, hei. Velkommen hit. Bra stream, Niptas. Typisk. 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 Håper streamen din gikk bra. Så går det med... Så går det på vei mot kappa. Are you winning? Kan ikke klage deg? Det er egentlig. Altså, du kan klage hvis du vil. Det er ikke noe problem da. På 3 dager pause. Ja, jeg hadde pause og jobbet litt. Hva er det helt nå? Skjedde det noe spennende på stream? Kom det over noen store hinder? Ja, helt døden. Det er bare her da, bare å løkke. Tusen takk for raidet uansett. Veldig hyggelig. Som kom inn nå, så skal jeg holde på med Planet Part 5 i dag. Da varme opp med litt scavenging salute for å få litt ruble. Litt ruble, og så er det Factory Runs. Den store gullmedaljen. Satser vi på å tjene milliarder av rubler på det vi gjør nå. Milliarder på milliarder. På millioner. Masse tid fortsatt. Bestemmer du, kjære? Jeg synes ikke det var noe kjempespennende. Jeg har sikkert sett den på bakgrunnen, det gjør ikke noe, men det må ikke. Hæ? På TV2 Play. They have the beer. Aner ikke hvor hun lille land fra seg da. Oi! Sånn. Ah, den døra gikk han opp nå. Ja.
finne en extraction på denne mappen her da. Gas analyzer, wires. Ja. Nei. Det er ikke Latvia. Kanskje vi finner tank and battery. Ja. Ikke mye å skryte av. Det tar masse tid. Det er risky, men den her er større. Veldig, ja. Norge straffe mot Slovakia alle sammen. Det var her bare stav, ikke? Du на чём чё почём, э? Du на чём чё почём, чё почём. Bomber Håland nå. Ja, han får litt penger for å skåre mål da. Ja, for faen. Det er 6 av halve penger. Det er ingenting. Har vi sjansen på den nå? Ja, vi gjør det.
Gimme. Let's go for it. But I've got to get a trap. It's a trap. It's a ship. Hello. Hello. Det är inte mycket som man har här. Joj. Vad ska vi ta då? Den har tappat den. Okej. Vad fan, Adar? What? This part, I don't think that's that. Fuck it. FMJ. The Wii. Fast, där fick vi ingenting ut. Vi går in i huset. Gimme. Så det är kanske. Hallå. Hva skjer nå? Hva er bøgget den der driten var det?
borte. Med noen ekstraksjoner. Hvor var det da? Checkpoint fence. Det er greit å få med seg SG6-en ut, og... Ikke verst. We're back. Welcome back. Millioner på millioner på millioner. Hva fikk du reda opp, liksom? Brilliant, Bassani! Millionas på millionas. Vi klarer å komme oss på factory, da. Åh. Så ganske dyr. S26 er med. Nå trenger jeg til her i dag. Litt for Punisher part 4. Ja, det er helt riktig. Punisher part 4, det er Pat og Satan i en sleng. Ja, det er det. Det er et sykehus å gjøre det på Lighthouse, ass. Faktisk. Han drifter at du venter. Ja. Det er kanskje noe vi skal levere inn her, da. Hvor langt kom du på
Ja. Ah, danke. Mangler 8 pauser, ikke vi ser. Åh. Customs er 200 ganger, så det blir fett. Vanlig. Ferdig med sjokken. Åh, ja. Åh, jeg kjenner bare en. Så blir du skutt av en busk fra en sted hele tiden. Ja, det er helt sinnssykt. Det skjønner jeg. Spill av. Bom, traders, Eggman. Dunder litt det på factory da. Skal vi se, jeg må se hva jeg har. Hvor mange jeg har igjen. Energy part 5. 2 kills. På Grenadier. Klarer å farme litt rubles i dag. Part 5 er finne en AK-74N in-raid, en M4 in-raid, to PM-pistoler, in-raid, også 10 kills med pakka og den hjelmen jeg har på nå, den RB24 LGBTQ RS ABC hjelmen. Den er ikke sille, for da løper man bare factory. For da kan man ta så gjerne og prøve meg på Grenadier og samme quest igjen. Bare blåse litt. Ja. PM-pistoler er en del på customs. I dorms har jeg funnet en del PM-pistoler. Men de har jeg selvfølgelig solgt, for jeg visste ikke det før jeg begynte med part 5 nå. Hvordan det går, det er jeg fikk en AK av en veldig hyggelig scan for customs. Jeg hadde med to PM-pistoler, så det er sånn duffelbag-pistol og litt sånn, så jeg håper at man kan få litt derfra. Atlas er vel hideout upgrades da. Prøver å få komme meg til Scav Junkbox.
Jeg har ikke pumpa noe inn i, noe inn i Hideout i det hele tatt, før jeg fikk vite at det er viktig å pumpe ting inn i Hideout. Jeg bare tenkte, hei da, at det er bare sånn kosmetisk, har ikke så mye å si. Så, ah, det er masse stats og sånn, du får masse mer penger og selge ting og en bedre health status og metabolisme og sånt. Ah, det er fett. Jeg må sjekke den etterpå, sjekke hvordan det går med hei da. Uff. Ja, det løste da, ja. Ikke tenk på det. Max unload alt. That's... Han gjør samme som meg. Jeg hater det som jeg, man. Jeg, hver gang jeg har den spawnen på dø. Uansett. Som uten sidestykke. Men. You win some, you lose some. Vi går hit, og så går vi til system. They may be in obscure places, they may be alone, they may be poverty stricken. They may be in the middle of the street, but you can always be sure the angel of God is present. Like me. Ah, they're okay, yeah. Det var ikke mye. Der har vi en pakka og en 6B57 heter det. Hva skal man bruke? Tenkte tanken jeg, altså. Bare gå dorms. Men... Det er gøy, da. Det er gøy.
prøvde med labs også. Det var... bare et par av meg fart og drit i. Det er mange som har gear-up, faktisk, men... Det er ikke så mye å si hvis du bare får riktig spawn, hvis du får... Og liksom sånn at du kan holde en angle uten at du kan bli drept fra Narnia, så er det spillet ikke sånn rolle hvilken hvor du spår, altså hva du har. Alt har close range. Med mindre man møter selvfølgelig Super Chad da. Jeg burde egentlig bruke en Molson på... på factory. Jeg må ha bolt action kills. Progresjon, er det progresjon? Jeg spammer litt granater og... Jeg gir deg på en spawn her da. Jeg har hørt litt musikk da, det er gratis. Jeg har hørt. Er du seriøs? Hva han? Se, han gjorde det, vet du. Rip Rino. Rip Rino. Rip Rino. Kanskje hvis jeg går Mouse in Man på Customs i stedet for da. Og dagen på 50k, ja. Det er ikke feil det, og så ender det såpass, såpass digg. Ja, det er digg, altså. Det har ikke jeg, for å si det sånn. Det blir jo litt av det scavren da. Ja, noen penger der. Skal vi se da, vi kan være en Molson Man.
tegn utålmodig, og han klarer å liksom være litt, han litt i sin mage når han fyller, så hjelper det, vet du. Også en infantry carbine. Ja, god far, god følelse. Sånn, og så gjør vi det skikkelig billig å dra med oss. Sånn. Med rapis. Og vi bare... Undrer vi våre inn på customs. Det irriterende at det er om vi ikke har tålmodighet til å vente på noen ting. Norge klarer å ro de land da, mot Slovakia. Penger? Men har du punchet mye penger inn i... Punchet mye penger inn i hideouten din nå, eller? Ja, du har fått, er du oppe liksom på nesten alt level 3, ja. Da har du Scav Junkbox, og du har du fått Bitcoin Factory Admin, da. Ja, Bitcoin, ja. Ja, altså. Det har ikke jeg. Ikke prioritere scavboxene. Nei, jeg hørte at man kan få leddekser litt sånn fra scavbox, så... Høres ut som noe som passer perfekt for meg. Det går i minus, så det høres riktig ut, det. Jeg tenkte å ha en scavbox, og så ikke starte den uten at jeg finner det jeg skal bruke, liksom. Nå er Giving Tree. 204. Å, tusen takk, altså. Hadde ikke det, tenkte jeg ikke det. Fuck me. Åh. Oh.
Rino, er det en sånn dag i dag? Ja, det her liksom, det her er trenden. Det her er trenden på hva han møter hele tiden. Mr. Gigachad. RIP Rino. Ja. Jeg har ikke tålmodighet til å ligge og campe, altså. Jeg klarer bare... Jeg får helt mark av å bare ligge stille. Det er liksom ikke hensikten. Men jeg vet at jeg bare er innmari utålmodig. Det blir enda billigere da. Ser du sånn? Og så henter vi bare... Det billigste. 3-4. 34 er det billigste. Da har vi den. Da tar vi det, og så tar vi... en FPS. Det er jævlig bra. Men i alle da... Er man blind? Åh, yes, takk for det. Da gjør vi det. Så billig som vi kan. Kom. Hva er det hjemme da? Er det ikke det han... Og der skårer jeg slåvakke, da. Faen! Billigere enn det blir det ikke. Så skal man være tålmodigheten selv. Man skal være the sneaky sniper. Sneaky sniper. Stronghold, da. Ok, hva har du gjort for noe? Hva har skjedd? What has happened? Du, skal jeg fortelle deg hva jeg fant ut at jeg hadde på for en uke siden, eller? Fortell deg hva jeg hadde på, PC-en min etter at den oppdaterte seg sist, eller?
Det var noe som heter Mouse Acceleration, ja, som stod på. Det yes. Det helt riktig. Så du ikke alene om det. I lol. Da det ikke bare meg. Jeg har følt meg så jævlig dum. Følt meg ordentlig smart. Ja, det ikke mulig. Jeg bare føler at jeg skjønte ikke hva det var. Sånn som du sa, har du sjekket Mouse Acceleration? Ja, det kan være at jeg har fått det på igjen nå, for nå treffer jeg litt lenger inn. Ellers er det bare at jeg er ræva, men det er ikke noe nytt. Ikke sant, for nå fikk jeg spawnen hans. Fikk bare semi-klare snitt, ikke sant? Nå, tålmodigheten er jo ikke der. Angripa, ikke? Jeg har ikke sjekket om det står på nå, da. Пацаны, да сладкие они! Det er så bra. Jeg blir så utålmodig. Blir så utålmodig. Det er så kjedelig å sitte stille. Jeg vet ikke at Bjørn drikker whisky. Giving tree då. Kan man spåna här kanske? Vad står det i sidan? Nej, jag vet inte där. Det finns inte riktigt om det. Skal vi sjekke om det er Mouse Acceleration på hos meg, da. Skal vi se. Hva er det? Nei, det er dårlig med det hos meg. Hva er han for noe? Er han Mr. Ikke sant? Mr. Super Chadderino. Da prøver vi å... Det er det. Gå tilbake til faktor. Bedre stands der. Bare... Jeg vet ikke om jeg skal gire opp. Med
Bra gear og dårlig... Mulig. Det blir kanskje ikke så kjipt da, det er også her. Hva gir vi et ærlig forsøk til? Eller skal vi ha 18 sted og factory? Bare at vi gjør det. Gjør sånn, så gjør vi... Sette på den da. Lager en billig AK-klasse. Thank you.
stupid! Sånn. Hører du nå? Sånn, vet du. Der, nå vi på. Nå da på, altså. Hører meg nå, håper jeg. Hvis ikke, så vet jeg ikke. Fikk en. Nå håper jeg alle hører meg. Kanskje man hører Final Fantasy i bakgrunnen nå? Jeg vet ikke helt hva som skjer med det. Det litt sånn små tekniske utfordringer. Skal vi se. Nå skal vi gå via broadcast da. Skal vi se, sånn. Ja, skal vi se. Da, fy faen. Der. Nå hører man meg. Kom, da skal alt være på G. Der, vet du. Nå døde vi litt. Jeg får se om jeg klarer å finne en PM-pistol da. Ja, droppe alt greia. Det blir fint, ja. Throw everything on the ground. Kill nærmere Punisher, part 5. Kom igjen.
og på at det holder seg, at det ikke bare plutselig bestemmer seg for å kutte ut igjen, da. Det jo... Yippish. Ja, eller hvis det et eller annet som og jeg bytter på med under stream eller et eller annet, så plutselig så bare følger noe annet etter. Fordi at det en av default setting som et eller annet program. Da vil det bare... Følger bare resten av driten med. For eksempel. Nå spør jeg hvordan Final Fantasy går, så... Nei, jeg bare... forhold til en av våre innstillinger fra en kukk, altså. Jeg hørte ikke å slå banen ut, så ikke. Rengt da, faktisk. Ja, nei, men da satt vi fast her. Det selvfølgelig naturlig. Med støvsugeren, eller? Ingenting. Ingenting. Gimme. Ja. Da blir man ikke rikket. Helt i andre enden av mappet.
Okay. Det er så mye stopp. Så mye stopp. Gå litt sånn. Burt her, ja. Fint. Skal få burt her av dags, da. Det er innenfor. Vi kan ikke prate sånn som vi gjerne vil ha. Vi har minst noe stopp. Dritmye stopp. Det er kun en kanesa, så sier det stopp, liksom. Ja. Julestopp. Hello, housekeeping. Нож город сюда уже неплохо. Hello? А, башка болит. Бухать меньше надо. А. С утра выпил, весь день свободен. Hello, do you have a PM pistol? Give me a PM pistol. Сейчас к барыгам, а потом по бабам. PM pistol? Ну. Ну, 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 ну. Алло, Алексей Иванов. Ну, никого. А? Так, пацаны, сегодня мы кайфуем. Alt er plukket helt reint her, jo. Ah. Ah. På flotten, det er noe drit. Flotten er ikke det. Er det her loot av det her da? Det var det. Hello, Mr. Running Man. Hello. Up on the roof. Hello, hello. Do you have a PM pistol?
Okay, thank you. No PM pistol for me. Er det alt blitt ut da? Da må vi tilbake. Elve minutter på. Nei. Ræva 1, 2, 3. Det var ikke meg. Det var ikke jeg som var ræva 1, 2, 3. Oi, du bør ikke skrike da. Det... Bare puster opp PC-en, da går jeg... Bare jeg puster opp PC-en. En pistol. Nei, ja. Oppåtski. Hallo, hallo. Ikke. Hva er det her for? Ok. Her er vel lupa, her er lupa, lupa, nothing. Skal det her være noe som er helt umulig å finne da? Ja, det vil vi ha. Gimme. En pistol. US piece of shit. Right on. Nå. Da så pil, da så pil. Ok. PS. PPT. PBSM. Nine Donkey. Hallo Tyrex, hallo. Alt bra. Påsken er vel i gang med påskeegg og det som hører til.
Det var det som var da spennende ting her. Åh, her var det... Her var det plukka, for å si det mildt. Mister Antusten 2024. Vi har ikke... Hva får du huske? Alford Gate. Ja, og Giving Tree. Alt er jo helt plukket her nå. Hallo, hallo. Ja, очко не треснет. Da var det mye. Skal vi regne oss? Kan man lupe her også? Alt er ribba. Hvor langt vi har på oss nå? Vi har 6 minutter. Ribberino. Ribba. Det var da voldsomt. Og sitte og spille sånn spill nå, du. Så sånn, hva er det driver? Du sliter så jævlig med denne. Grillen er det, eller 20 år, eller 15 år, eller 15 år. Mm. Da kommer vi oss ut. Nei, jeg skal den veien her. Jeg skal den veien her. Truly, and everything is gone. Kom her. Ok, det visste jeg ikke. Da kan vi gjøre litt til da. Nei vel. Hallo. Nei, vi gjør det her. Stå her. Nei, vent. Skal ta vare på det her. Den skal vi ha.
Den ska vi ha, och den ska vi ha. Den ska vi ha. Download FMJ, det är piece of shit. Ja, Cyrax, har du noen gode ideer om hvor jeg skal gå for å få tak i en PM-pistol? Det er noen gode ideer. Det er så vanskelig å finne det når man ikke skal ha det. Når man skal ha det. Så finner man det. Når man skal ha det, helt umulig. Helt umulig. Det skal vi ikke, det helt klart. Gud dammet, ass. Den jobben har jeg ikke bruk for. Bara gå förbi det, det går bra. Oj, item, oj, upp, oj. Hvilken var det du tok av? Ikke
ikke dem, men det var den. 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 Unload. Bom. Sånn. Og vi har... Hvor lenge man holder på i dag. Jeg vet at det ganske kjøpt. Etter arbeid i dag, gitt. Dø med en gang. Litt slow da. Tenker jeg... Tenker i... Kan vi klare å treffe noe? Hadde ikke gjort noe.
spawner selvfølgelig her, ikke sant? Det var lighthouse, jeg fikk på meg et riktig dockscase en gang. Litt fuck it, let's go dorms. Neida, så det er ordentlig til spillet, så du ikke tenker på det. Level 47. Ferdig luta. Ferdig luta. På customs og dorms før jeg spawnet inn i raid en gang. Thank you BSG. Faen er det der, ass. Er det mulig? Så fort kan det gå. Welcome to Tarkov. Så fort kan du gå og kaste ammunisjonen til dass. Oh.
Da får vi se da. Tom. Vi klarer å skyte på noe da, ikke bare dø. Han var hyggelig og ikke bare dø. Gilla. Vet ikke helt om det her ammunisjon til å ta leie til livet han, men vi prøver. Vi prøver. Nettopp, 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 fiff, nå det så, ha. Det mulig? Så fort kan det gå. Kjøre en test. Det vel bare en sånn dag da, hvor man bare dabber og dabber og dabber. Sånn, der skal jeg bare kaste granat. Vi ser da, om alt krasjer når vi går street, eller om det går greit. Følger med litt ekstra på streamen, så den stopper fullstendig opp, og prøver med bare, hjelp meg. Da har vi liksom våpen. Headset til et factory til. Åh, for faen, frustrert altså.
Er det liksom ikke Super Chad i level 54 og oppover, så er det Tegilla. Vi ser da. Om Streets tar knekken på det, eller hva som skjer. Vi skriver jo det at jeg skal ha oppdatert det nå da. Med en oppdatering som kommer nå, det skal være bedre. Men da... Vi får se. Fire FPS. Bitraten er bra, og alt er bra. Da er det bare å se om det er noen ting. Crasher da, eller om det går. Så, vi lukker den. Det er sånn, det er sånn. Og som sagt, det her er bare en test for å se om det går å kjøre Streets nå, med nye innstillinger og oppdatering. Det ser ikke veldig... Opps, til det ser jeg ikke veldig lovende ut. Ja? Ja. Det er jo... Det er jo bedre, men det er jo ikke bra. Give me GPU. Det ser ut som han er... Tjommin der borte altså. Bedre enn det var tidligere, men det er ikke bra det her. Penger.
penger. Enkle penger, og... Ok. Han er helt klart til stede, han... Mr. Kaban. Jeg tror hvis vi skal finne iste, så må vi hit. Her har vi. Ikke åpne døra her borte. Da kunne jeg egentlig hente ammunisjon. Fem ACP, det. Vi gidder å utfordre det da på en måte helt annet. Eller gjør vi det, er spørsmålet. Lydfil som holder på denne. Ikke noe her, ikke noe her, ikke noe her. Gi meg en pen pistol. Du har en pack av armen. Så det här då? Vi går videre. Vi
keeping on. Nå har vi den. Den er større og bedre. Og mer flott. Mer flott. Den har vært her da. Jeg finner noen sukker. Det har vært såpass mye penger. Penger. Plankton. Gikk vi livet med ro. Innbringer vi. Sukker, sukker, sukker. Ja. Se om filing cabinets er fortsatt her. Money. Money, money, money. Grønne batterier og sånn. Green batteries.
propan nå. Nei, så fuck it. Fuck it. En ventilation shaft. Hva? Sånn patrielle her. Yeah. Ja, trenger jeg egentlig ikke. Kanon. Vi ser da om det er noe kaban her. Give me. Less no kaban. Hvor mange døde? Nå kommer jeg til å dø også. Kanskje det her er det bedre valget? Full av 1,80. Four.
Nå må vi komme oss ut, tror jeg, tingen her nå. Hvilken vei jeg skal? Aha, bort der. Lexus. Jeg skal mot Finnema. Med den veien her. Blir det ikke sånn da? Nei, det blir det ikke. Hvor jævla vei blir det? Forbi Lexus den veien? Nei, det er collapse crane. Hvilken vei den heller? Hvis jeg ikke husker helt skjevt, men det her er jo en grei come-up da. Jeg klarer å komme meg ut med det her. Scams. Scaverinos. Bare bli en scavmail, tror jeg. Det er fullstendig bortkastet. Den trenger jeg jo for helvede. Victory Royale, ass. Det våpnet her er vel en kjølige 350k, og det andre er vel ikke noe dårligere, så... Deilig! Nei, nei, ikke skav. Skal vi se da... Da spør vi om vi får plass til alt her da. Nei, med alle disse jævla nøttene.
er jo... Ja. Sånn. Jeg har fått unna det. Sånn. Skal vi se om vi får plass til alt det her da? Det er en 5. Samme som den. Ja. Blir ammunition, M80. Kan vi gå der? Kan vi gå der? Gjør vi sånn. Det er med BP, så det skal vi gjøre. Sånn. Sånn. Digg. Как, пацаны, сегодня мы кайфуем. Digg altså. Helt godt når man går ut av Raiders, ser jeg, men... Jeg tok ikke med meg den. Digg. Granatene skal nok få beina gå på. Uff. I wear sweaters in the summertime. Ice creams better when the snow is sad.
til da. Hva de våpen har vært. Vi går til Mechanic. Ja. 350k er våpen da. Sweet, ass. Spekter. Kulert. Det går det gjennom for deg. Nei. Det pass. Giver. Boom.
Control item, purchase, yes. Har vi ikke noe AK-melding her? Sånn. Not found in raid. Dundrer vi et factory raid til, og så er det vel bra for i dag, tror jeg. Men jeg kan ta med. Skal vi se da. Mister Tegilla skriker, så kan vi ta fram granad. Nei, ikke noe pad på. Gud damn it. Ja, ja. Det får være. En breach foran, og martelen på. Kan det ikke bli noe annet enn bra? Come on, less. Jeg er død, vet du, jeg hater den spawnen. One on the
Han hadde selvfølgelig face mask. Da skal jeg da. Vi ser. 50 pluss. Hva er det mulig? I fucking love people, ass. Da var nok det det siste raidet for i dag, kjenner jeg. Kjenner i, og så er jeg vel på igjen på kvelden i løpet av påsken i hvert fall. Og så på dag til etter påsken, tenker jeg. Ok, takk for i kveld. Ha det! Ha det!